Da skal vi se på funksjonen symmetrical recycler, altså funksjonen R som er on først, og så har vi RB som er off først. Vi skal se på to funksjoner her altså. Det første vi ser på da er R, og vi skal se at når vi sender en puls inn på Y1, så aktiveres vekselkontakten og tiden med en gang. Nå vil han ligge og veksle på å være i hvileposisjon og være i arbeidsposisjon, altså aktivert. Her ser vi han teller med den blinkende dioden. Hvis vi da tar av spenningen, vi sitter han i den funksjonen som heter RB, så skal han fungere på samme måten som i funksjonen R. Men han er av først, altså off først. Vi sender en puls inn på Y1. Tiden starter. Så aktiveres vekselkontakten. Så det er R er on først, og RB er off først.